var det som ble kalt grayscale-arbitrasjen. Og dette litt spennende, for dette kan vi ta over til disse ETF-ene som har kommet nå, og viser egentlig hvordan regulerende myndigheter i USA var medvirkning til at småsparere tappte mye penger i forrige runde, og fikk et dårligere produkt enn det de hadde behøvd. For bakgrunnen var det at du kunne ikke kjøpe og selge bitcoin på børs Nei. I siste sykkel, men du kunne kjøpe og selge aksjer i et trust som heter Grayscale, som handlet i annenhåndsmarkedet. Grayscale, når du tegnet aksjer i Grayscale, så kjøpte de bitcoin, og så utstedte de aksjene med bitcoin som underliggende. Høres ut som en veldig likt ut som en ETF, for du kunne kjøpe og selge dette på si, børser på annenhåndsmarkedet. ETF, bare forklare for kjapt det. Ja, sorry, børshandlet fond, exchange traded fund, som er da, du har det for eksempel med gull som underliggende, at du kjøper og selger en aksje, men det gull som under. Du kan ha det med en aksjeindeks, eller nå også bitcoin som underliggende. Så det en måte å kjøpe bitcoin-eksponering, uten å drive med sånne private nøkler og wallet og alt det der. Du kan gjøre det hos megleren din. Mm. Men det som da skjedde i forrige boble, det var jo at småsparerne begynte å kjøpe Grayscale, og så begynte de aksjene å handle til en verdi over verdien av underliggende. Og med Grayscale Trust så er det sånn at hvis du har aksjen, så kan du ikke komme til Grayscale og si «jeg vil ha bitcoin i stedet». De aksjene kan ikke innløses i underliggende. Mm. De er bare utstedt en gang, og så flyter de. Ja. Vanlige småsparere kunne heller ikke tegne seg, de kunne ikke gjøre en emisjon direkte i Grayscale, men de institusjonelle kunne. Hvis du tegnet nye aksjer, så betalte du prisen for underliggende, men i markedet så handlet jo dette, jeg tror på toppen så tror jeg det var 80% premium, eller kanskje over 100% premium, altså Grayscale bitcoin kostet liksom det dobbelte av en fysisk bitcoin, men folk kjøpte det likevel, fordi det var så enkelt å gjøre det gjennom meglerkontoen sin. Mm. Og da ble det en kjempespennende mulighet for institusjonelle aktører å selge Grayscale-aksjer og kjøpe nye til underliggende verdi. Mm. Så morselskapet til Grayscale, de hadde et søsterselskap som drev med lån, som begynte å gi lån med sikkerhet i Grayscale-aksjer, og så inviterte de inn Gud og hvermann til å tegne nye Grayscale-aksjer for å utnytte denne arbitrasjen. Mm. Vi fikk til og med en invitasjon, det holdt egentlig bare at du hadde en selskap, at du gjorde et selskap og ikke var privatperson. Ja. Problemet var jo at det var en lock-up på disse aksjene på et halvt år, så du kunne ikke gjøre arbitrasjen med en gang, ja. Og det var også det som gjorde at arbitrasjen kunne dra seg så langt. Så da hadde du noen som var veldig insentivert å gi lån. Søsterselskapet til Grayscale var jo bare interessert at flest mulig skulle tegne seg i dette fondet. Og når du får brukt det du kjøper som pant for lånet til det du kjøper og den arbitrasje, så var det egentlig en måte å nesten tilsynelatende risikofritt printe penger. Dette var helt fantastisk. Gjorde at noen selskap gikk kjempebra, kunne love høye renter til andre for å få inn liksom kapital til å investere i denne arbitrasjen. Og så falt markedet. Premiumen ble en discount, så plutselig, når alle disse aksjene ble sluppet fra sin lockup og kunne omsettes, ja. Så var de plutselig verdt mindre enn de bitcoinene. Og når du ikke kan kreve en innløsning, så finnes det bare én måte å få penger, og det er jo å selge i annonsmarkedet. Ja. Og når da en del av disse kryptoselskapene begynte å gå konkurs, så ble de tvunget til å selge i annonsmarkedet. Så Grayscale gikk jo da ned til en discount på 40%, hvor en Grayscale bitcoin, selv om det var en til en underliggende som fantes, så handlet aksjene med en rabatt på 40% til verdiene som lå under. Og dette var en av de viktige katalysatorene for hvorfor det var så mange andre aktører som gikk over denne, for det var mange som hadde indirekte eksponeringer inn mot denne boblen, om du ville. Mm. Så er det i god Nassim Taleb-ånd da, så har liksom stressfaktorene fungert helt utmerket her, og renska ut aktører og gamblere som har prøvd å utnytte systemet? Absolutt, så 2021, euforisk år, 2022, blodbad.